Velkommen til en noe forsinket siste sending fra Special Olympics i Østerrike. Lekene blir riktig nok avsluttet på lørdag i forrige uke, men vi kan koste på oss å se noen høydepunkter fra lekene. Den avskreiten er som man prøver å vente. Når jeg spiste en støys. Det norske innebandylandslaget, bestående av spillere fra Karmøy IL, tok gull etter at de slo Singapore 5-2 i deres divisjon. Da sier vi takk for i dag, men vi avslutter med noen høydepunkter fra avslutningsseremonien. Kos dere! But you all are truly the greatest athletes of the world. So big, big hand to all of you Special Olympians. Are you joining?